dag så tenkte jeg skulle så litt petunia. Jeg har to pakker. Og det er petunia F1 dot star deep pink og dot star dark violet. Det er disse. Veldig søte med sånne hvite flekker. Først så må jeg forberede jorden. Og da har jeg en sånn jordsikt. Kan brukes til smart. Jeg kjøpte det egentlig til å bruke til melormene mine. Jeg skal lage en egen video om de om litt. Og her har jeg fått tak i pluggbrett. Som da ser sånn ut. Så da tenkte jeg det. Og da skal vi sikte jorden. Rett oppi her. Det blir litt rotet der, sant? Men jeg har kostebrett. Så det er ikke så farlig. Alt kan kostes opp på det, så ikke vi får oppi kostebrettet. Det er snusegud. Og jeg har mitt vanlige floraløksjen igjen. Nå var jeg nede på Jernia i går. Og fikk tak i. Så da gjør jeg som regel. Jeg gjør sånn når jeg åpner disse her pakkene. Jeg vet ikke hvordan dere gjør det, men jeg synes det er veldig effektivt. Og da gjør det bare sånn. Til med jord og sånne ting oppe fra den, for at de trenger, de vil ha lys. Så da får vi ta det som er lurt. Det er å være klar merkelapp. Se på det frøene ser ut da. Oi, oi, oi. Disse var små. Her var ikke det mye. Her var ikke det mange frø. Det var minimalt med frø. Hvor frø oppi her. Disse her ser ut som de er behandlet med et eller annet. De er, ser ut som de er behandlet med et stoff som gjør at det skal unngå å råtne. Så det var kanskje litt overkill med et helt brett. Men det får bare stå til. Disse var små. Disse var veldig små. Og her er ikke modne frøene, altså. Det er interessant. Skal vi ta vare på disse her, så er det interessant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 frøer. Her har de telt godt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Hvis jeg lurte, det var litt fuktig på nevnene, og da kommer det til sånn at jeg kan fange. Fange
på midtbane. Her var tok vi. Sånn, der omfanget et frø. Nå skal jeg sette disse her, dette skal jeg ha det inn i det skapet her. Og så, det er så vidt dere ser. Så vidt dere ser en hvit i kvar, ser du det? Så der ligger de trygt og godt. Der, når vi hopper over, sant? Der ligger de. De skal ikke tildekkes. Og denne ser ut som den er tildekket, men det er ikke det. Det er bare fargen, denne grenen som får vei. Det hvite stoffet som får av frø. Så, ja. Her kan jeg så ting hvis jeg vil, men jeg har ikke noen plan om det nå. Jeg skal så noe senere enn en gang, så da får vi se om jeg bruker den jorda eller om jeg bare resirkulerer den. Men ja, det er det. Sånn. Da har jeg plassert meg selv. Jeg har litt lite jord her akkurat, men jeg tenkte jeg skulle ikke ha det. Få på å lage mer etterpå. Jeg får bare begynne med dette her, det jeg lager. Litt. Det er plantejorden som jeg lagde tidligere. Med tallit. Så bare for å vise dere da, hvordan jeg gjør dette her. Jeg kan andre brett opp, så jeg skal ha under da. Men, her er potten jeg har tenkt å bruke. Disse her.
kjøpte bare en gris. Veldig greit. Tomater liker å få veldig gradvis altså størrelse på potte. Veldig gradvis. De liker ikke å plutselig bli plassert som disse her, størrelsen her, rett nede i store. De liker å ta det veldig gradvis. Hvorfor det er sånn, det får du spørre deg om, det har jeg ikke peiling på. Jeg har ikke fått noe svar fra deg når jeg spør deg om ting. Men, da begynner vi med den første planten her. Se hva sort er det vi har her da. Her er blå ampeltomat. Dette er da noen frø som jeg fikk ut av en kusine. Så her vet ikke jeg sorten eller noe ting, det er bare en ampeltomat. Ja. Så da får vi begynne med den. Så da har vi ampeltomat fram til... ja, akkurat en rekke. Så da var det lett å slippe ut rekke. Hva er det? Jeg viser. Jeg planter alt jeg. Her ser du. Gjort klump med rødt overalt. Så det er den. Og med tomater, så skal du plante dem så djupt som overhovedet mulig. Så tar vi litt jord i botten. Setter dem ned i. Djupt som mulig, fordi tomater, du kan sikkert sette at de er veldig hårette stammen. Og alt, hele, ja, tomater har det med den evnen at de får røtter langs hele stammen. Så etter hvert som du planter dem om i større potter, så skal de djupt hver gang. Så du husker det. Så djupt, djupt, djupt. Jo for mer røtter en plante har, jo sterkere blir planten, og bedre opptak av næring og vatten, og bedre blir frukten og grønnsakene, altså det som vekser på dem. Så med disse her, så er tomater veldig, veldig enkle å holde på med. Men bare husk det så djupt som mulig. Litt jord i bunn. Setter de ned i der. Hva ser du? Så vidt de stikker opp om. Så pleier jeg å bare holde potten sånn. Støtte den, holde potten sånn. Og så støtter planten. Og så tar jeg bare å ha jord. Snur igjen. Sånn. Så mye jord. For da holder planten seg der du vil ha henne, midten. Sånn, så bare dytter du jord rundt kanten. Inntil, støtter godt, sånn. Sånn, det er nok jord. Det er lurt å liksom ikke fylle den opp, for når du skal vattne, så slipper du at vattnet renner ut før. Så det er alltid lurt uansett å ha en kant. Sånn. Så får den få seg en skvett med vatten etterpå. Og plasseres inn i mini-drivhuset som jeg har laget der inne. Så det er det jeg har tenkt å fortsette med i dag. Dette er da den første av mange. Der er både biff, tomat, og her er dverg, kissebær, tomat. Den er jeg veldig spent på. Dette her er noe jeg ikke kjente fra før. Så ikke jeg har prøvd. Også frilandstomat har jeg heller ikke prøvd. Så ampeltomater hadde jeg i fjor, og jeg hadde vanlig, og så hadde jeg noe, jeg hadde plommetomat og vanlig kirsebærtomat. Så jeg har alltid kjekt å prøve noe nytt. Så det er det jeg har tenkt å gjøre i dag. Så får jeg heller fortsette, og så kommer jeg tilbake igjen etterpå, når jeg er ferdig. For jeg må opp og lage mer jord og litt sånn forskjellig. Så når jeg er ferdig å plante alt og plassere dem, så kan jeg vise dere hva jeg har gjort. Og alltid huske å lage merke, altså lage på hver potte. Husk å merke alle plantene dine etter hvert som du holder på. Så hvis jeg er smart nå, så har jeg, nå vet jeg at jeg har en etikett, sant? Og jeg har, hvor mange planter jeg har igjen å plante ut av denne sorten, så må jeg telle de, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så da, hvis jeg lurer nå, så lager jeg 6 sånne, klar,
før jeg begynner å potte om. Så er de der. Da er de klar. Så det er bare etter hver som potter de om. Så bare ta en etikett ned i, og så vest du neste. Sånn holder jeg på. Så jeg har gjort det, jobbet litt systematisk også, og litt, at du har kontroll på hva du har på med. For det er så fort gjort, og liksom, oi, shit, nå står jeg der, og så, hva var det nå jeg plantet nå igjen? Altså, for du blir så ivrigge når du holder på, sant? Du skal prøve å være effektiv, og du har det kjekt, og liksom, du blir liksom drevet med. Og du glemmer den ofte å merke. Så det skal jeg gjøre, før jeg fortsetter. Så skal jeg ta og lage meg 6 nye etiketter, så det skal stå ampeltomat på. Og så potter de opp, gir de en liten skvett og setter de på plass. Da er jeg ferdig å plante. Plante om. Nå har jeg da sett de i brett. Med vanning underifra, for det er veldig lurt å ha brett med vatten. Det er veldig lurt fordi at du vil at røtene skal søke ned. Du vil at planten skal søke med røtene så ned. Og det får man til med å ha vannreservoir, som jeg kaller det. Men det er i hvert fall, det er brett med vatten og vatten under. Så det anbefaler jeg på det sterkeste. Det er veldig lurt. Så, her har vi da det som vi sådde i sted, petuniene. Som jeg sa i sted, så skal de ha lys. De er lysspirende, som det heter. Så her er bare plastikk over for å holde på fuktigheten. Frøene er bare presset ned i jorden sånn at de liksom får godt feste med jorden. Så vattner de, og så har jeg tatt plast over. Her er blodbegrene mine. Ja, sånn er. Her er de. De får jeg ta og prikle om en dag. Men jeg vil nå helst at de skal stå litt til, sånn at jeg er sikker på at de har rikelig med røtter. Så. Og her er tomatene. Ja, her også er med undervanning. Her er undervanning. Veldig lurt, røttene ned. Veldig lurt. Nå har vi plantet de ganske dypt, sånn at de får røtter. Ganske bra oppe til stammen. Så lenge det er i kontakt med vatten og jord og alt dette her, så vil det utvikle seg røtter langs hele veien. Ja, da var det det. Da har jeg fått gjort det jeg skulle i dag. Så jeg håper at dere likte videoen, og at dere ble inspirert til å gjøre det samme. Om ikke dere har drivhus og sånne ting, så går det an til å ha det i stuen. Jeg har hatt både tomat og gurk i stuen, og chili i stuen. Det går helt fint. Så jeg må ikke ha drivhus, men jeg har noen drivhus, så da har jeg mye mer plass. Så det er jeg kjempeglad for, endelig liksom fått det. Så nå skal jalapenoene stå for seg selv, i et lite pallekarndrivhus, for da har de litt annet temperatur og litt tørrere. Og tomaten og gurken, det skal stå i store drivhuset. Så da får jeg håpe at dere likte det dere så. Jeg skal prøve så godt jeg kan å lage så masse gode videoer som mulig. Og at det er noe dere setter pris på. Håper dere abonnerer på kanalen min, og at dere trykker like på videoen. Og sånne ting, og deler det med venner og sånne ting, og så ses vi i neste video. Ha det bra!